Oi, det var ikke rett på sak det, Brunan. Ja, det er ikke noe å legge mellom her. Gunnar på, vet du. Men er Gunnar på det? Ja. Er det Gunnar? Gunnar, faktisk. Bare Gunnar, Gunnar på? Utrop til Gunnar. Unnskyld til alle kattelskere der ute, men du må dø. Nei! Hva? Du kan jo donere de vekk. Nei, fordi det er under min kommando. Så du... Altså, hvis du setter han der borte med kistene til Dennis. Ja, men det vil jo fortsatt. Så kommer ikke han til å spåne vekk derifra. Ja, det er jo ikke så langt. Du er en forferdelig person, Rume. Er det den ene, da? Men hva? Til alle katterelskere der ute, jeg oppfordrer dere til å ikke ta unnskyldninga. Jeg synes vi skal ringe PETA. Vi har gått til kamp mot Ruben. Det hadde en sykdom som måtte putte down. Du har en sykdom. Skal jeg putte deg down? Du er en sykdom. Rubensyken. Rubensyken, jeg har levd med det hele livet. Du tjener litt støtte. Hvor er du, Dennis? Nei, jeg er vel her da. Hæ? Bak deg, Ruben. Hvorfor er det en flaggemus rundt huset mitt? Fordi du ikke har vasket opp. Fordi det er mørkt. Det er fordi at er du nettopp drepte en katt, sant? Nå får du det som fortjener. Nå kommer det til å spøke og sånn. Hvis jeg nå slår på Dennis. Nei! Vil de angripe deg da? En katte? Mjau! Mjau! Fuck off! Nei! Du slo han! Det er mitt hus. Skulle du drepe katten da, så blir du sinnet når han slår. Ja, jeg har bare lyst på to. Men det var rough love. Stikk av, for man har kryp! Ikke slå den da! Jeg sa det til deg. Stakkars pusekatten. Den lukka døra, stikk av! Jeg vil ikke ha de her pelsdottene hos meg. Ok, da går vi til Preben. Ja, gå til Preben. Du som sa vi skulle la dem leve, så da blir det bort til Preben. Kom igjen. Åja, du kommer bort med katten til meg? Ja. Ja, det er jo greit. Sånn at du hører sånn hele tiden. Ja, det er ikke noe problem for min del. Jeg hører klokk, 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 hele tiden. Men det er kattene til Sondre, det. Ja. Alright! Hvis det er lov til å kalle dem for katter, da, det... Men dere vet at nå er det episode... 40! 34, sorry. 34, så det betyr at jeg begynner faktisk å få litt dårlig tid på å gjøre huset fint. Så det er faktisk det jeg må gjøre i denne episoden her nå, for jeg føler faktisk at jeg er litt stresset. Hva var planen, holdt du på å si? Nei, det er fint før 40. Ok. Åja. Du har jobbet bra da, du skal ha det, altså. Nei, det er fint før 40, ja. Det er jo fremdeles masse igjen, da. Ja, det er masse igjen å gjøre. Ja, det er jo sant, jeg tenkte ikke på det. Så jeg føler faktisk press her nå, så jeg koker clay som rakkeren. Det koker hos Sondre. Koker over. Og det gjør det, ja. Så nå er liksom huet mitt er helt inn i sånn design, hvordan skal det her bli liksom? Hva driver du med, Ruben? Hæ? Hva du driver med? Ingenting. Han er med å besøke deg, antar jeg. Kan du? Sånn, så sitter jeg fast på taket her. Ja, det er greit for min del. Sondre, jeg har noen portable tanks, ja, jeg må trade inn med deg. Jeg må ha det lyset, hvis ikke så kommer det. Men jeg har prisen for ny lava. 3. Ha det, katter, nå skal du være hos onkel Preben, kos dere. 3 iron ore, fordi du har lyst til å smelte det i seg. Yes. Ja, det har jeg faktisk, men jeg skal gjøre det senere. Du skylder meg 27 fra før, da. 27 iron ore? Ja. Men da har jeg mye gjeld. Kan jeg drepe flaggemus, eller? Kom da, flaggemus! Jeg er ikke helt sikker om jeg kan... Da må du vente litt. Det tar litt tid før jeg kan betale tilbake den gjelden der. Ja, men det er greit. Vi tar en sånn løs gjeld. Ja, det er løs gjeld. Vi kan godt gjøre det opp til 30, liksom. Nei. Da. Jeg liker å ha noe... Må du roe ned skabbedanken din her? Jeg liker å ha noe hengas over deg. Skabbedanken. Hva skjedde nå? Det var kult ord i brevet. Ja. Jeg lærte det i kirka. What? Ja, det var presten som sa skabbedanken. Du er en skabbehank. Her vil jeg ha en trapp. Det blir natt, så jeg gruer meg allerede. Skal vi ta ned hele den her? Hva blir det da, flaggemus? Her. Skal min quarry være, har jeg bestemt. Mister Sondre? Yes! Hvordan lager jeg redstone energy conduit? Det står at jeg må putte det i crafting table for å få... Jeg skjønner ingenting! Jeg må se på det igjen, Preben. Se. Det funker ikke. Da, jeg vet ikke. Jeg forstår ikke. Det var noe hjelp at du fikk av Ruben. Jeg vet ikke. Flott, Ruben. Nå skjønner jeg ikke. Hva er det du skulle ha? Energy conduit?
Ja. Hvis du lager leadstone, så holder det til en sånn magma-maskin. Det er, ja, strøm, det er strømkabel. Det henger du med på, ikke sant? Nå snakker du om magmatic dynamo, sant? Ja. Ja. Hvis du har en sånn, så holder du med leadstone. Ja, det er ikke... ja. Men jeg skal ha det som fører greien videre. Fører strøm. Ja. Ja, er, ja, da kan du ha leadstone energy conduit. Ja, men det er ikke det du har. Har jeg vel? Jeg har begge deler. Å ja. Jeg har litt forskjellig. Correct. Der er leadstone, og der har jeg redstone. Redstone er kraftigere, da kan du ha masse energy koblet til samme kabel. Ok, uten at han liksom eksplodunker. Ja, mens leadstone nå er liksom akkurat en sånn der dynamo. Den? De her, ja, de er akkurat nok til en dynamo. Åja! Oh, wow, hva er dette her for noe da? Det er sånn jeg teleporterer lava fra nedre. Du jukser. Det er ikke juks da. Sånn du jukser. Punish him! Det er teknologi! Hang him! Hva skjer hvis jeg trykker her da? Oi. Nei, men det må du ikke gjøre. Da snur du den. Oi, jeg snudde den igjen. Jeg har tatt det på plass igjen. Da går det andre veien. Oi, det er hvordan ikke fikk... Du tar lava fra Sondre. Hvordan man fikk Corrin til å liksom være innenfor de blå greiene igjen? Hvor skal jeg plassere den? På hjørnet. Det funker ikke jo! Ja, men det er på hjørnet. Nei, på hjørnet. Du er ikke på hjørnet. Det her er et hjørne! Det er ikke de... Hva er det da? Du må starte den først da! Så de peker på hverandre. Ja, så... Ja, ja, så på en måte inn på den tingen på hjørnet der. Der? Gå litt bakover. Der? Og så den klossen rett foran... Nei, ikke der, der. Klossen nå. Den der? Midten. Der? Der du står nå, ja. Der? Ja, jeg tror det. Det var veldig komplisert. Nei, takk skal du ha, Sandra. Vær så god, det ble cirka 10 dia. Ja, men det går bra. Det har jeg råd til. En vakker dag. But not this day. Not today! Hvor ble det kyllingen? Han ga det ikke mer. Han vil ikke være med mer. Det er stygg. Men har du noen sånne redstone energy conduit til overs, eller? Nei. Ah. Det er for lage, da. Det er for dyrt å gi bort, ass. Hvordan lager du det, da? Da går du på oppskriften. Ja, men det funket ikke. Da, trykk på oppskriften. Det funket ikke. Skal jeg guide deg gjennom her? Nei, det gjorde ikke det, Dennis, hvis du snur deg. Og så trykker du på den der... Den der, ja. Ja. Eller den andre. Natin. Nei, veldig deg, kom bort. Preben-style. Har vi blitt barneteve? Det er hørespill, Dennis! Den her kan du trykke på, så ser du det her. Ok, har vi blitt pensjonistunderholdning, da? Ja. Åja, oh, fordi at vi... Du ser oss. Du ser det vi gjør, sant? Vi har facecam og sånn. Nei, nei. Det her er empty, så det er den du må lage først. Åja! Kjør det sånn, sier jeg. Hva sa du ikke her, da? Og så den her, der, da fyller du med fluid responser. Det her er redstone, da, som du må gjøre om til... Stress! Så det er dyrere å lage, men jeg gidder ikke å lage det for noe. Nei, jeg ser den, ass. Jeg går for... Det tar for lang tid! The simple solutions. Da, back at my station, uten å trampe gulvet. Stolt av deg. Ok, da må vi... Der skulle vi ha trapp. 3. 1, 2, 3. Jeg kan ta en av de her nesten tomme, da. Der vet du. 1, 2, 3. Og så den tomme. Der. Vi har enda den, ja. Da tar vi den der på der igjen, da. Sånn. Nå har vi ikke mer igjen. Hæ? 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 Hva sa du? Du har ikke mer igjen enn hva? Greier, det trenger du, Vito. Bleier? Bleier. Hvor skal du med bleier? Boom! Fire ups, Quarry! Snart er jobb! Jeg er flink, Quarry. Da må du jo fjerne ting, da. Du fikk det til? Jeg fikk det til. Nå er jeg gigantisk, Quarry, fordi jeg har tydeligvis lov igjen. Så da gjør jeg det ikke. Det er jo det. Skyld på Sondre. Sondre er blitt beskyldt. Jeg tror etter det her så skal jeg flytte kålen min til banen. Nei, der har Sondre tatt over, ja. Yeah! Jeg bare lager en gigantisk grop her, jeg, så ser jeg hva jeg får til. Bare dibsa det området, liksom. Den kålen driver og tar ned naturen som bare det er, så flink den er. Mm. Jeg er spent å se hvor lenge den greia varer, da. Det er jeg egentlig lurer på mest.
Corian liksom. Ja, men har ni lava greiene? Å ja. Jeg må tydeligvis betale tilbake masse gjeld her. Det blir jo stress. Ai caramba! Men, det er til meg. Vi har en zombie i Corian. Jeg skal gå og redde deg før du blir slukt av mitt heftige maskineri. Redde han? Ja. Det tror jeg, tror... Altså heller dø ved min side enn å bli kvalifisert. Nei. Blir tatt av liksom industrien, av systemet. Hei Creeper! Du kan ha lov til å sprenge der. Boom! Nei, spreng da. Har du sånn eget blasting-område for... Ja, jeg skal få lov til å sprenge inn i Corian, ass. Det går greit. Det nuclear testing, beep beep beep. Nei, men jeg skal la Corian være. Den skal få lov til å gå helt til det her tomme. Kanskje den varer gjennom hele, jeg vet ikke. Kanskje? Hele episoden, ja, regner med det. Nei, men det var lenger enn det, ass. Håper. Hva har vi her? Her skal vi ha... Jeg fikk faktisk et tips om jeg bruker å lage en block of coal av 64. Det varte liksom basically uendelig. Men det tar jo... Så det er mer effektivt, liksom? Hæ? Det er mer kosteffektivt? Kanskje? Du er sikkert at du slipper å gå frem og tilbake, da. Hele tiden, liksom. Ja, ja, det høres veldig deilig ut. Høres shady ut. Er det til Stirling-engine, det da, eller til hva da? Det vet vi ikke. Ah, yeah. Hva skjer da, gutta? Nå, ja. Jeg kan vise... Bygger som bare det, fordi kålen min står stille, og jeg... Tenkte jeg ikke skulle starte den opp før jeg har laget det nye systemet, så at ingen kan liksom flame meg for å ikke ha gjort det jeg sa jeg skulle gjøre. Ja. Jeg har laget meg en ny chest med gull, iron, diamant og bare generelt blokker og andre ores som er laget i furnace og kokt opp og samlet sammen i en chest, som du ser her. Aluminium, tin, silver, kopper og invar blocks. Det har jeg en kista her, og så har vi her sånn, har vi dia, diamant transporter og litt diamant. Her sånn har vi jern og masse bøtter og bukser og whatever. Her har vi gull, masse gull. Du har rett og slett organisert som pokken. Jeg har organisert sånn i øvre etasjen min, hvor jeg har de på en måte viktigste tingene. For jeg skal flytte på hele quarry min og alt systemet nede og alt egentlig. Jeg skal lage en sånn premium versjon av systemet til Sondre, basically. Sånn light? Sånn veldig light. Au. Sånn, alle andre kan gjøre det. Nå, do it yourself med Preben, eller? Just do it! Altså, just do it! Yourself! Altså, når jeg får det til, så kan hvem som helst få det til. Ja, det signerer jeg faktisk på. Det er, ja, og det er liksom... Vareide approved. Det er viktig å tenke på fellesnevneren. Hva er meg? Ok. Nå driver jeg farmer i farmen min, håper jeg. Farmer alt det jeg har høstet. Høster inn mat. Og så fint, skal jeg plante nytt og gjøre farmen min enda bedre. Er noen sånn med på det? Jeg er med på det. Jeg er veldig med på den. Det hørtes bra ut. Nå får jeg litt mat. Hørtes fornuftig ut, Ruben. Får litt mat ut da. 50 poteter til overs. Kjekt. Og så går jeg inn der sånn og litt vete. Nå skal vi farme her. Oi. Jeg har masse jeg vete. Vet du, bare få vi vete og hele. Hva er det fælt du bråker han her på? Au! Du kan ikke slå meg over gjæret. Jo, her på min eiendom. Hent kanonen. Nei. Nå driver jeg og bygger inn systemet mitt. Nå slipper du bare se masse rør. Ja, det burde du gjøre. Hvis det går en episode til og jeg ser denne alt det røret der, så henter jeg kanonen. Eller jeg trenger ikke hente, men det står på taket egentlig. Jeg skyter med kanonen. Hva jeg mener da? Skal du skyte meg? Å nei. Jeg skal skyte røret ditt. Har du sett røret mitt? Har du sett det? Hei, Sondre, hvorfor lagde du så langt rør fra ene tanken og så nedover, liksom? Med leadstone energy. Derfor da kan jeg liksom koble der jeg teleporterer lava til flere dynamos. Ok. Siden det var så mange nedover, ikke bare... Nå lager vi babyer! Woop woop! Ja, nei, det er bare så, da kan jeg ha sånne mellomtanker da. Hvis jeg ikke bruker opp all lavaen med en gang, så kan det lagre seg de tankene da. Åja, så kjenner jeg. Ok, da tar vi mer. Kan jeg se backup? Er det noen som kjøper poteter? Å nei, billig. Jeg bygde opp feil lag. Jeg vil ikke kjøpe de, jeg har masse poteter. Ja, men jeg har mer. Gratulerer. Tror jeg da. Jeg har masse mat jeg også, men jeg trenger den ikke. Altså, når jeg begynner å gå og slite mat, da skal jeg gå og fikse my food.
stuff. Ja, du får også og farmer kuer nå, eller ikke høst, ikke innhøsting, men lage nye da. Jeg er på sånn brøddiet, jeg bare spiser Prebens vete. Se så fort den jobber. Hvor lang tid tok det for kålen din? Oi, her må vi... Ok, Sondre, jeg trenger masse, masse mer lava. Mer lava til den. Da burde du vurdere å oppgradere tankene dine hvis det går så fort. Nei, jeg vet ikke. Det var kanskje tomme fra før, da. Jeg fylte de opp før det startet han, jo. Det er derfor du skylder meg 27 iron ore. Åja. Jeg sa aldri ja til det her. Jo. Det var en smaf... Oi, det var masse creepers. Jeg sa sånn halvveis ja til det. Du sa ja. Skikter du bød? Du sa ja med stor J. Skikter du bød? Ja! Sånn liksom? Ja. Jo! Hei! Men jeg har mye lava da. Creepers, du så meg løp! I need the lava. Nei, ok, ok. Ja. Nei, jeg venter din stopper og går, så får jeg fylle opp alt. Det går bra det. Dekk til! Sånn. Er det craziness nede i hulet dine, Ruven? Nei, det er det gamle kålen min, der det er masse creepers nå, så jeg bare sperrer området. Tenker du der Preben Dava? Ja, nedi gruva der sånn. Det er helt sperret av nå, forresten. Hæ? Hvordan skal du connecte de der, Sondre? Oi. Jeg bare setter en sånn dynamo imellom her. Åja, ok. Og så skal jeg, men jeg må liksom gjøre klart litt da. Fokus er make it pretty. Det skal veldig mye til å gjøre det pretty sånn. Make it rain? Nei, ikke i dag. Åh, men jeg liker når det regner. Penger! Ja. Ja, men jeg er ærlig. Sånn var det. Det er kjipt hvis det regner penger da. Kanskje det blir vått og sånt. Meningen at... Oi! Denne quarryen din har jo laget helvete på jord. Ja, hva skjer? Det ser jo helt bomba ut i quarryen. Ja, jeg skal rydde det opp. Ja, så herlig. Men du har mye å skulle gjøre for episode... Hvis ikke du greier det for episode 40, da... Ja, jeg jobber nå da! Da slettes lånet, tenker jeg. Ja, det er greit. Det er ikke så viktig det lånet, liksom. Ja, men da låner jeg mer, da. Ja, bare låner mer, liksom. Er det noen som har lyst på cobblestone? Ja! Not! Jeg har masse, tror jeg, som jeg har. Jeg har bare 3000 cobblestone, da. Jeg hadde nesten fylt opp en hel sånn silver chest med det. Oi, det er jo sykt mye da. For meg så er det det. Jeg har 71.031. Hvordan vet du det? Oi. Du samler opp i de der greiene sånne dager. Hæ, du samler opp i? Jeg telte de. Nei, som du... Jeg har sånne fancy greier, vet du, Ruben. Sånne avanserte ting, du skjønner ikke helt. Hva du kalte det for da? Det heter... Obsidian chest? Nei, det er ikke det. Jeg husker ikke hva det heter. Det er et kvasset i basen min. Da var det fancy, ass. Oi, oi. Jeg husker ikke navnet. Men er det en chest, eller deep er det... Deep storage unit. Storage. Deep storage unit. Hvor mye tar det, ja? Så mye? Milliarder. Ser? Jeg tror det. Men da, én ting, da. Reinforced strongbox. Den tar bare én ting, da, som Sondre sa. Men jeg får jo fire av de, da. Så lager jeg en tesseract. Det er jo fra... Du må ikke lage en tesseract. Det gidder jeg ikke lage, ass. Nei, du må ikke lage det. Nei, jeg vet det, men jeg gidder ikke lage det. Strongbox, chest og en ingot. Det er jo dritlett, da. Ja, det er dritenkelt. Syrt, det er. Burde jeg lage minst fire av de, tror jeg. Var det ikke cirka det, ja? Gravel, dirt, cobble, marble? Ja, jeg skal se hva jeg klarer her. Jeg må lage ingots. Det er ikke her, det er andre steder. Jeg driver og river opp gulvet mitt, ja. Så jeg kan få det til å bli fint her. Jeg fjerner inngangen til Dennis. Hæ? Du hadde sånn privat inngang hos meg. Åja, er den borte nå? Nå er den borte. Trodde vi var spesielle, ja. Vi er spesielle. Tydeligvis ikke. Jo. Denne. Åh. Yay! Can you make that thing die, please? Nå, det går bra. Let it go. La det gå, ja. La det gå. It will never die. What is dead may never die. Whoop, whoop. Ok, jeg tror aluminium... Nei, kopper er det meste jeg har. Ok.
Ok, hvordan lagde du det? Jetpacken blir tom hele tiden. Du må lage enda større. Det må til, altså jeg, jeg føler jeg er sånn veldig ofte hos deg for å fylle på. Og så flyr jeg litt, flyr jeg tilbake igjen, så må jeg fylle på igjen. Åja, oh, ja, jeg må bruke tinn, ja. Takk bare for. Fly frem og tilbake egentlig. Basically chest i midten. Sondre har det som monopol på alt mulig rart egentlig. Monopol? Ja, altså du bare styrer masse greier. Du har lava businessen hos meg og jeg er egentlig bare staten, altså. Må jeg betale skatt? Skatten er liksom det dere betaler da. Vår skatten vår er at vi henger med deg, tenker jeg. Jeg har faktisk mange kyllinger her, så jeg har det helt all right, jeg. Det er sant, du skal få lov til å være med deg selv, du. Raw plastic, åh, Jesus. Er det hardt, Ruben? Ja, nå må jeg jo gjøre ting nå. Hva har du egentlig gjort alle episoden da? Ingenting. Jeg merker det. Men jeg tenkte jeg skulle få greie til å lage det her da, men det gikk jo ikke, ok. Hvor er det random dirt her da? Jeg skal ikke der, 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 der. I need some glass! What? Is there a flaw in my flawless system? Den chesten er sånn, er bare til sapphires og sånne ting. Åh, lø, det gikk fort! Det funker! It works! Kvarin! Hæ? Kvarin? Ja. Og husk at nå drainer den faktisk lava da. Ja, ja. Den oppå den, ja, ja, det vet jeg. Det har jeg skjønt, men eller har du det? Jeg har faktisk det, men er det egentlig vits med to? Ja. Det går dobbelt så fort med to. Oi, nå tok jeg feil. Jo, jo, men no! Det var nesten han datt ned i quarryen. Ja, vi kjører på med to. Ok, jeg må rubber wood. Jeg må lage en sawmill. Å, herregud. Jeg har alltid tro på to. Det er mitt favorittall her i verden. Jeg tror på Dennis. Takk skal du ha. Har du en sawmill, Sondre? Nei, du trenger ikke sawmill. Det står at du trenger det. Nei, jeg trenger ikke sawmill. Hvordan får du... Hva du skal lage? Hæ? Hva du skal lage? Deep storage unit? Ja. Jeg har klart å lage det uten sawmill da. Det er flere løsninger, vet du, Ruben. Ja, men plastic sheets ikke da. Ikke heng deg opp i en... Nei. Plastic sheets! Plastic sheets? Du må ha plastic sheets for å lage det. Nei, nå er du ute og surrer her, altså. Deep, nå snakker du skit. Deep storage unit 6, 8, 6, 8. Og så har du oppskrift nummer 2. Og så skal plastic skit. Da lager du raw plastic. Og måten du lager det på er at du melter rubber bars. Ja, og hvordan får jeg rubber bars? Da må du først, da må du melte raw rubber. Ja, hvordan får jeg raw rubber? Det finner du ned mines. Eller kanskje rubber 3. Ja, og der står det for å Jeg er sikker på at du ikke har det fra før. Det står liksom du, jeg hører det knake. Ja, men jeg må liksom Faen, dag av deg, jeg må tenke, Riven. Nei, men det står at jeg må ha både meg og Dennis. Du leser det feil. Både meg og Dennis hadde det liggans. Jeg tror ikke jeg har så mye raw rubber liggans. You have to use rubber, bro. Ja, du må ikke bli drøbber. Raw rubber. Don't be a fool, wrap your tool. Ja. Rub your tool. Don't be a s- Oi. Hva var det du sa for noe? Ikke det, don't be a fool, rub your tool. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Dine ord. Ikke noen rubber der, ikke noen der, ikke noen der. Så koselig, jeg hører litt mjauing fra taket mitt. Mjau! Nei, de er mye søtere enn det da. Det blir fort irriterende, skal jeg si det. Nei. Jeg trykker noe på deg liksom. Ok. Søker på rubber her. Nå har jeg ingen mulighet til å gå inn og fikse på systemet mitt. Men da, det er greit. It's done. It's so flawless. I'll just let it go. Ok. Og vi bestemmer oss for at det skal være laget av tre. Har jeg jungle wood? Det har jeg masse av. Det er greit. Kjempefint. Finner du ut av det, Ruben? Nei. Nei. Jeg har jungle wood nå, men det står fortsatt at hvis jeg trykker på raw rubber, så må jeg bruke en sawmill for å få raw rubber. Da får du lage en fucking sawmill da. Du trenger... Kom hit og gjør det da, Sondre! Jeg gidder ikke! Vis meg hvordan jeg gjør det da! Bare slutt da, ikke klar det! Ja, men jeg klarer det! Get the brains! Ja, men... Raw rubber! Du må jo ha det liggende et sted. Nei! Jeg har ingenting liggende. Har du aldri vært så slått på et rubbertre? Jeg har jo 64 rubber da, nei, jungle wood.
Nei, det er ikke rubber. Det er noe som heter rubber tre og... Raw rubber. Ruben, du er en skrubb, ass. Scrubberino. Du er den største skrubben jeg noen gang møtt. Åja, oh, jeg skal ikke jungle, jeg skal rubber. Ja, men jeg har aldri fått det er, jeg har rubber, 40 rubber trees rett der oppe. Men da går jeg og henter de 40 rubber trees da. Ja, de er mine, de. Men kan du ikke ha sånn denne... Nei, du kan ikke det lenger, kanskje sånn denne tappekran. Tappekran? Ja, for rubber. Nei, jeg tror ikke du trenger det. Nei, det finnes ikke lenger. Trenger jeg ikke det engang. Bare se det ned, så får du det, liksom. Ja, ja. Det er dritlett, sjø. Det er så simpelt. Ja, vi får se. Er det her? Kan ikke klare det. Er det en rubber tree? Ai, karamba. Hei, jeg fikk rubber. Gratulerer. Jeg visste ikke det. Velkommen til episode 34, Ruben. Ja, men jeg trodde jeg måtte ha sånn tappekran. Men så glemte jeg at det var rubber. Hver episode handler om at Ruben henger etter. Jeg har hørt det smelle. Det er det glatter eller tårer som kommer an nå? Jeg overlevde så greit liksom. Men det var det så. Åh, oh, typisk creepers ass. De er noe dritt. Ja. They be creeping. Åh, ja. Oi. Men, få litt rubber. Skrubber, er det det du har fått tak i? Jeg skal skrubbelicious. Men da? Mye rubber trenger man egentlig? Sykt mye. Ok, da tar jeg hele skogen til Dennis. Hei, du er bare plant. Nei. Tenk på naturen, Ruben. Ja, jeg tenker på naturen. Derfor tar jeg vekk de store trærne som hugger av lysen for å stakke små plantene. Det er sikkert det du gjør i regnskogen nå. Tenk på de mindre plantene. Tenk på de mindre plantene. Og så ler han. Morbide latterne. Det er så morsomt. Det er så plein da. Wow. Er du driver med prøvet? Prøv til det, så avsatt til Rubens tanker. Jeg driver å lage tak på. Det er en sånn frustrert zombie rett bak deg liksom. Ja, da får man bare være frustrert da. Etografer skjer etterpå. Wow. Se hvor høy prøvene er på hesten da. Nei, jeg sitter på en elefant. Please, liksom. Høy på elefanten da. Høy på livet. Høy på AIDS. Oi. Se, nå skal vi se om jeg greier å lage dumme stigget. Sånn. Rubber, fire. Nei, jeg må kanskje koke det. Sånn, Ruben, nå ser du bare ett rør. Fra to rør kanskje, Max. Du er bare rør. Nei, her begynner det å ligge veldig på det greiene jeg lagde på rakkerøyene. Hæ? Ja. Ser? Ja, altså byggestil da, men jeg har bare en byggestil. Hadde du kål i det? Jeg holder. Nå er kål. Jeg kan lage en sånn fin plateau på her, jeg. Kan jeg gå og se på Ruben som bare driver og stresser rundt og ikke skjønner noe som helst. Rubber! Hvor er rubber? Lager deg en sånn utkikstrasse, liksom. Nei, bare sånn le-trasse. Ah! Men vi trenger lys. Åh, jeg har jo glowstone. Selvfølgelig, den er jo inn i nether-stuff, tenker jeg. Nether. Screw the nether. Helt igjen. Action! Skal ikke ha noe action. Du har fått det tilhengere, Sondre. Ja, jeg så det. I'm out. Det så stygt som fy ut, men det går bra. Hvor er utsikten din da? Min? Ja. Her? Jeg har en sånn plateau her, så jeg har bygd å høye med. Og jeg er over de kassene her? Ja. Oh. Jeg har bare fylt inn egentlig med masse trær. Kom opp her da. Kom opp der da. Halla, sjef. Klarer du ikke? Hvor skal jeg opp der da? Du klarer du ikke. Du klarer jeg ikke. Jeg kommer opp dit hvis jeg vil. Du har ikke jetpack. Forsøpler lufta, du. Tenk på regnskogen nå. Jelly. Du har jelly. Visualize it. Ja, jeg har det. Du har det. Jeg er fornøyd med mitt du har arbeid. Du har et dirt. Oi, hei, Sondre. Nå er jeg på toppen. Du har dirt over midt på veien din. Hvorfor er det? Nei, det er ikke jeg som bygd. Hva har du bygd det da? Ikke som meg. Ruben. Hæ, hva da? Ruben. Hæ? Hvor, hva, hvem? Hvem har bygd dirt? Dirt, hvor da? Hvor? Hvor da? Bare her. Som det er Dennis. Putt tom tank inn i denne kista, så er det en fence. Jeg tror noen har skammet deg, Sondre. Han blir lurt. Nei, jeg har ikke vært borte hos Dennis og gjort noe... Det kommer zombie fra området ditt, Dennis. Ja, det er for at jeg har sikkerhet nå. Har du hørt om å lyse opp? Jeg har lyst opp min base, ikke mellom basene våre. Drit i ei. Se her. Åh, se her! Jeg, vet du hva? Jeg regner det her som OK byggverk. Trenger meg en stige opp her eller noe. Hei! Yo! Knabo!
Hva skjer da? Jeg skal bare se på greiene mine. Kommer du bare plage meg? Stikk av. Du er for stygg for meg. Alright! Men du har gutta? Nei! Jeg har så det rakker ikke der. Jo, men jeg må koke rubber bare også. Jeg ser en creeper. Jeg skal bare gå og fjerne han før vi har så til. Fant du. Nå avslutter vi. Takk for at du så på. Like, abonner, subscribe og følg Sondre på nettet. Ha det! Ha det!